Vi skal starte med å se på de sju tiltakene regjeringen lempet på i dag. og Det er datoene 20. og 27.4 som først og fremst gjelder. Vi starter 20.4. Da blir det åpning av barnehager. Det blir åpning av hytteforbudet. Og, men oppfordringene om å begrense unødvendige fritidsreiser de skal fortsatt gjelde. Og Så er det spesialisthelsetjenesten, som har en én-til-én-kontakt med pasienter. de kan å åpne når de har fått en ny bransjestandard for smittevern på plass. Dette gjelder f.eks. psykologer, fysioterapeuter osv. 27.4 blir det åpning av skolens første til fjerde trinn og SFO. Elever på tredje trinn i videregående skoler som skal ut i lære neste skoleår, de får lov til å returnere. Og Studenter som er avhengige av utstyr på utdanningsstedet og i ferd med å avslutte utdanningen sin, de kan få lov til å komme tilbake. Forretningsvirksomheter som måtte stenge pga. smittevernhensyn, kan få åpne, f.eks. frisører, så snart en ny bransjestandard for smittevern er klar, Det skal være senest 27.4. Altså. Så er det to viktige datoer til. og Det ene er 15.6. Frem mot da gjelder forbudet mot kultur- og idrettsarrangementer, som altså samler masse mennesker. Men 1.5. da skal det tas en ny vurdering av hva som skal skje med kultur- og idrettsarrangementene etter 15.6 og inn i festivalsommeren, altså. Det var dagen da vi skulle få svar på om vi kan bevege oss et lite skritt mot normalen. Om de strenge smitteverntiltakene vi har levd med har gitt resultater. Om vi har tatt ledelsen i kampen mot viruset. Vi er fortsatt langt fra halvspilt hvis vi skal sammenligne oss med en fotballkamp. Men med godt lagspill har Norge klart å få kontroll på viruset. Jobben nå er å beholde denne kontrollen. Lettelsene kommer med små skritt, og med mulighet for å gjøre retrett. Folkehelseinstituttet mener bl.a. det er riktig å åpne barnehager og skoler for de minste, og regjeringen er enig. Vi gir oss sjøl ganske god tid etter påske, sånn at skolene og barnehagene får tid til å forberede seg, og vi får lagd klare og tydelige retningslinjer som gjør at de vet hva de skal forholde seg til. Festivalsommeren, fotballcuper o.l. er blant det som i henger i en tynn tråd nå. Store folkeansamlinger gir økt smittefare, men bare arrangementer før 15.6 er så langt avlyst. Vi vil vi ta en ny beslutning senest første uka i mai hva gjelder resten av sommeren. Og Det betyr jo altså alle typer idrettsarrangementer som skulle skje til sommeren. Selv om smittetallet trolig nå er godt under én, vil selv en økning til bare 1,15 muligens bety en uhåndterlig situasjon for helsevesenet. I sin nye rapport er FHI tydelige på at tiltak for testing, isolering og smittesporing må styrkes for å forhindre at vi får en ny kraftig oppblomstring. Ja, Det jobber vi veldig hardt med, og ikke minst Folkehelseinstituttet som leder dette arbeidet. Det er nå mye som er lovende og med utvikling av norskutvikla tester, som nå prøves ut. Men at ting er lovende og ting er positive, det er ikke nok i denne sammenheng. Fagmiljøet er stort sett enige om at det kan ta opp mot to uker før man ser resultatet av en endring av smitteverntiltak.